skal da videre til Trøndelag og Hanne Mo Bjørnbett. Vær så god, Hanne, ordet er ditt. Kjære landsmøte. Da ungene endelig kunne dra tilbake til skolen i fjor vår, så var det ikke bare kohorter som var nytt. For mange unger var det også nytt at de ikke lenger kunne gå på SFO da skoledagen var ferdig. Da Norge ble stengt og inntekten forsvant, ble 2 000 til 3 000 kroner i SFO-utgifter umulig å prioritere for mange familier. Det er ikke bare de voksne som har mistet jobben som har betalt prisen for å bekjempe pandemien, det er også ungene deres. Arbeiderpartiet har stått på for at de som har mistet jobben skal få mer i dagpenger, at de skal kunne få dagpenger lenger, og at de skal kunne få feriepenger. Det er helt nødvendige krisepakker til de arbeidsledige og familiene deres. Høyre mener at det er koko med feriepenger til arbeidsledige. Jeg ser ingenting koko med at ungene til butikkansatte, servitører, hotellansatte og andre som har vært permittert eller ledige, skal få noen fine opplevelser til sommeren. Arbeiderpartiet kan aldri akseptere at unger havner utenfor fellesskapet på grunn av foreldrene sin økonomi. Da er det viktig med sikkerhetsnett som er der når det er krise, men vel så viktig er det med en grunnmur som er solid og er der hele tiden. En solid grunnmur, det er gode tilbud som er for all. Så man ikke må si opp når man mister jobben, eller stå med lua i handa for å få. Fellesskolen er det. SFO burde være det. Derfor er jeg glad for at Arbeiderpartiet går til valg på gratis SFO til førsteklassinger, og derfor ønsker Trøndelag Arbeiderparti at det skal utvides. Da trenger vi en regjering som prioriterer fellesskap fremfor skattekutt, for nå er det vanlige folk, og ikke minst ungene våre sin tur. Takk.